Hei, jeg heter Einar Tørnqvist. Jeg skal være konferansier på Næringslivsdagen i Trondheim 28. februar. Her vil du møte bedrifter som relevante for deg etter endt utdanning, og du vil få inspirerende foredrag fra folk som har god greie på det de prater om. Jeg skal være konferansier. Jeg har ikke så god greie på det. Kjøp billetter på nldtrondheim.net, så ses vi 28. februar.